Hva har skjedd? Skal de deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for ham. Kommer snart. Pass døra. Skynd deg! Det kommer noen. Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. Sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner.